Hjertets elektriske ledningssystem. Hjertet slår normalt mellom 60 og 100 ganger i minuttet, jevnt og trunt, gjennom hele livet. Hva er det som gjør at hjertet pumper så jevnt? Et pump eller et slag er faktisk en elektrisk sammentrekning av alle fire kamrene i hjertet. En struktur som heter sinusknuten, eller SA-knuten, den befinner seg i høyre forkammer, eller atrium, og den sender ut en elektrisk impuls, og den går til AV-knuten, eller atrioventrikulærknuten. Der blir signalet noe forsinket, før det brer seg til høyre og venstre forkammer. Forkammerne trekker seg så sammen og presser blodet ut i hjertekammerene, eller ventriklene. Den elektriske impulsen brer seg så videre, slik at ventriklene trekker seg sammen. Denne sammentrekningen gjør at blodet pumpes ut av hjertet og videre til lungene og resten av kroppen. Det at forkammerene og ventriklene trekker seg sammen, og at sammentrekningen brer seg gjennom hele hjertet, gir den karakteristiske dunk-dunk-lyden når man hører når hjertet slår. For å forstå hjertets ledningssystem, det system som gjør at hjertet trekker seg sammen, og at det slår rytmisk og fast, er det nødvendig å se på hvordan myokardet, eller muskellaget, er bygget opp, og hvilke egenskaper det har. I bildet til venstre ser man brede, tverrgående bånd. Det er der to hjertemuskelceller møtes. Til høyre, i kortendene på hjertemuskulaturen, er det vannfylte kanaler eller tunneler mellom cellene. Gjennom disse kanalene kan det strømme ioner, ladede partikler som fører strøm, og denne strømmen fører til overføring av aksjonspotensialet fra en hjertecelle til en annen. På denne måten sprer aksjonspotensialet seg gjennom flettverket av muskelceller. Hvor raskt er ledningssystemet? Ja, en hjertesyklus tar omtrent 800 millisekunder. Den starter ved at atriene eller forkammerne trekker seg sammen, og det tar mellom 0 og 100 millisekunder. Ventriklene trekker seg så sammen, blod inn i ventriklene, AV-klaffen lukkes, trykket i ventriklene stiger, og klaffene i aorta og lungearterien åpnes, og det tar fra 100 til 370 millisekunder. Så slapper hjertemuskelen av, og forkammerne fylles igjen. Dette er den lengste sekvensen. Det tar fra 370 til 800 millisekunder. Og så er det klart for ny syklus.